Ja, vi har tatt 4 dl kvedmjøl, 4 spiseskjer vatten og 200 gram smør. Og så har jeg knødd det til denne bollen her. Så jeg har fått den veien her, og nå skal den her ligge ca. 1 time kaldt i kjøleskapet. Så er den klar til å kjevnes ut oppi panna. Forma, kanskje.